maidens that they can take the top I off. think it's convertible waitresses. Oh, waitresses then. Hva faen er det? Yeah, klarte, I've been on the internet for too long, man. Jeg klarte å få bort det med at Trulte. Se på det her. Trulte Rayman akkurat nå. Yeah, I was about to say, is she Rayman? Men det litt rart, for at egentlig... Hva da, hva? De sa jo opp på andre hoved. Hva i helvete? Nei, men jeg går og save, altså. Nei, de går tilbake, faen! How the fuck, that happened?